i Sparmaken Vest, så liker vi å være tett på våre gode bedriftskunder. Nå skal vi ut og treffe en bedrift vi har fulgt i 5 år. De har kun eksistert på nett, opplevd enorm vekst. Jeg gleder meg til å høre Roger i Dyrekassen sine konkrete råd om hva som skal til for å lykkes med å fortsette veksten, selv i disse spesielle tidene. Roger, selv for en vekstvinner, altså 80% vekst i mars sammenlignet med i fjor. Hvordan har de siste ukene vært? Det har vært først og fremst egentlig ganske moro for oss i en veldig krevende tid for de aller fleste. Og jeg tror man skal ha stor sympati med alle som er rammet i denne situasjonen her. Men så er det også noen som kommer styrket ut av det. Og det er jo spennende, og vi har vært en sånn type aktør. Så vi har nok hatt litt flaks på produkter vi selger, med å selge hundemat hjem og kattemat og alt du trenger til hund og katt hjem på døren. Men så har vi også hatt en veldig god rigg for å kunne takle den pågangen som har kommet. Nå er dere jo snart 5 år. Dere har jo alltid bare vært på nett, solgt på nett. Hva vil du si er de viktigste grepene Dyrekassen har gjort for å være en vekstvinner på nett? Så noe av det første vi gjorde når vi begynte, da kjørte vi rundt i egne biler og leverte. Og da fikk vi prate med kunder hver eneste dag, og vi kjørte rundt i Stavanger, og Oslo og Bergen. Og når du kom så tett på kunden, så skjønte du veldig sånn tydelig hva er det kunden er opptatt av, hva er det som har verdi med vår tjeneste for dem. Så vi har hele tiden tatt utgangspunkt i kundens behov. Det er det ene, og det andre er egentlig å rekruttere de aller beste folka. Nå er det jo veldig mange bedriftseiere som står i en ekstrem situasjon, også innenfor varehandel. Ja, og det tror nok det er ganske mange som ønsker seg tilbake til normalen. Hva har du å si til de? Jeg tror det første man må gjøre er på en måte å akseptere at ting er annerledes i dag. Og at denne pandemien har gjort noe med forbrukernes bilde på hvordan de får tak i varer og tjenester. Det har gjort noe med tilgjengeligheten på varer og tjenester. Så det å prøve å ta inn over seg situasjonen som man er, og forstå at den er veldig krevende, det tror jeg er det første man må gjøre. Og ikke på en måte ta lett på det og vente på at det skal gå over. Så jeg tror de som går tilbake nå og tenker at de skal kunne drive butikken sin helt som før, og de skal ikke gjøre noen endringer på sin forretningsmodell, det tror jeg er vel ikke satset mye penger på den type konsepter. Mm-hmm. Jeg har hørt at du tidligere har uttalt at det er jo i kriser de virkelige innovasjonene skjer. Så til de bedriftslederne som sitter med tegnebrett og tegner opp nye forretningsmodeller, nye forretningsideer, hva slags råd har du til de? Det som jeg tror kjennetegner fremtidens marked i mye større grad, det er en kontinuerlig testing. Så du kan godt jobbe med hypoteser på hva som funker og ikke funker, men du må teste dem med en gang. Så du har ikke tid til å vente 3 måneder med å lansere noe hvis du kan lansere dette en uke. Så vi pleier å si at hvis du holder å ta opp telefonen og ringe kundene og putte det inn i et Excel-ark med navn og nummer og når de skal ha levering, begynn der. Begynn med det som gir effekt og resultater i morgen, ikke det som gir effekt og resultater om et halvt år. For verden kan være helt annerledes om et halvt år. Så du er nødt til å ha mye mer dynamiske, innovative løsninger som tåler at verden kollapser omtrent. Det høres brutalt ut, men jeg er redd for at det er det som skal til. Og det er der vi er. Men hva med alle de små butikkerne? De er det jo mange av. Hva skal de gjøre? Det viktigste for alle de små butikkerne nå er å skape reell kundeverdi. Du må minne dem på hvorfor din butikk er den viktigste for den kunden der. Du må kanskje investere mer service, du må være villig til å strekke deg lenger for den kunden. Kanskje du må tilby deg hjemlevering av varene dine. Så du kan ikke bare fortsette å forvente at verden bare skal gå tilbake til normalt. Du er nødt til å begynne å gripe ting an med kunden i fokus. Og da tror jeg du må gjøre de enkleste tingene. Ikke komplisere det. Ikke tenk at du må anskaffe en netthandelsløsning til masse penger. Men hva kan du gjøre i morgen eller neste uke som skaper kundeverdi? Og hvordan kan du utnytte det? Om du så ringer rundt til kunden og spør om det går bra med dem etter pandemien. Altså, gjør det så enkelt som mulig, men det må være kundeverdi, og det må gjøre at kunden tenker på deg neste gang de har et behov for den varen eller tjenesten som du selger. Sammen for Vestlandet, hva skal til for at vestnorske bedrifter kommer styrka ut av denne krisen? Hvis du hever blikket litt og ser ut i Europa, så vil du se en enorm konsolidering i verdikjeden i de fleste bransjer. Så det betyr at man enten kjøper seg opp bakover eller fremover i en verdikjede. Så det kan være en produsent som kjøper opp et utsalgsledd i verdikjeden for å ha kontroll helt ut til kunden. Og det betyr at vi i Norge kan ikke sitte og bygge alt in-house. Vi kan ikke bygge alt ut fra egen bedrift. Vi må begynne å se på hva er det vi kan være ledende på, i hvert fall ledende i vår egen bransje, kanskje til og med verdensledende på en del ting, der vi virkelig kan utgjøre en forskjell. Og så må vi se, heve blikket, og så må vi se hvem andre bedrifter er det som kan hjelpe oss der vi er dårlige.
Vi fikk jo med felleskjøpet på eiersiden, og det var jo viktig for oss, fordi vi kan ikke kjøpe skala. Så det å ha skala i logistikk, i innkjøp, alle disse disiplinene, det er noe felleskjøpet har, men som vi må bygge opp. Hvis du slår det sammen, så kan vi tilby en innovativ, dynamisk og rask bedrift som tenker nytt og ligger langt fremme på digitale flater, og de kan komme med skala til oss, og norskproduserte varer. Så det å finne på en måte synergiene og der man har noe å tilføre hverandre, da, det trengs i en helt annen skala. Så vi er nødt til å tenke, vi må tenke større sammen. Det tror jeg er et veldig viktig budskap. Tenke større sammen og sammen for Vestlandet. Tusen takk for gode, optimistiske råd, Roger. Bare hyggelig. Kjekt å bli invitert.